Det er helt greit. Det er en fantastisk god øving for dere, dette her. Vi møter gode lag. Så dette skulle vi ha møtt hver uke, egentlig. Det er tøft, men det er lærerikt. Og jeg håper at vi slår kraftig tilbake når vi møter de senere i høst. Utenliggende altså litt fysisk også. Og så tror jeg vi kan dra med mye av dette inn i G14-serien, når vi møter andre 0-2-lag. Altså det fysiske, måten vi reiser, altså måten vi står opp i dueller på og sånn. Og vi skår 3 mål. Fantastiske mål.